Muslimer må tilpasse seg Norge. Dersom denne muslimen føler seg trakassert, kan hun gjerne reise hjem til sitt opprinnelsesland og leve ut sin frihet der. Her var det en sak om en muslimsk jente som hadde hatt noen problemer på flyplassen. Hun hadde blitt tvunget til å kle av seg hijaben åpent foran alle, når hun hadde ønsket å gjøre det privat inne i et rom sammen med de sikkerhetsfolka. Så personen som snakker her snakker om at hvis du som muslim føler at dine rettigheter blir krenket, religionsfrihet, din hva enn det skal være, blir krenket, dra tilbake dit du kom fra. Grunnen til at jeg plukket ut den her er at det er den tankegangen om at hvis du er muslim som tror sånn og sånn, du hører egentlig til et annet sted. Og hvis du har problemer med noe som helst i norsk kontekst, da kan du nesten dra tilbake. Man får ikke den muligheten til å påvirke, man får ikke den muligheten til å snakke ut, eller til å bli tatt seriøst. Er denne uttalelsen her, er den, altså, ja. Den er så grov at dette er nærmest klassisk rasistisk, mer enn det er islamofob. Men selvfølgelig så får den islamofobe dimensjonen nettopp ved at det snakkes om en muslim. Men dette er altså så fordomsfullt, og du kan reise der du kom fra, og så videre. Det er en klassisk rasistisk forestilling, og et rasistisk utsagn, vil jeg si. Skammelig. Og ja, ikke overraskende, den her kom jo også fra selve justisministeren, Per-Willy Amundsen, i 2018 og i fjor. Igjen et Facebook-innlegg, hvor han er litt frittalende. Jeg synes vi er litt for, jeg synes dere, eller noen, er litt for, tar det litt med silkehansker. Altså når vi har en klar kontekst av at det er fremtredende norske politikere som stadig vekk kommer med den type uttalelser hvor de spesifikt rammer muslimer og muslimske praksiser, at man da vil være litt sånn tilbakeholden i å si at det er islamofobisk, det synes jeg at vi må slutte med. Vi har et reelt problem, og hvis vi ikke klarer å se det i politikernes rekker, først og fremst, så er det med på å normalisere det i kommentarfeltene. Så det hjelper ikke å bare se på kommentarfeltene og hvor forferdelige de er, hvis ikke vi tar problemet fra dets rot, og dets rot er, ifølge meg i hvert fall, veldig klart og tydelig, denne type uttalelser som stadig vekk kommer fra et spesifikt politisk parti som sitter i regjeringen, som stadig vekk problematiserer islam og vinner stemmer på det, og vinner alle disse islamofobene og alle disse islamhaterne sine stemmer. Og hvis ikke vi tydelig nok kan si at vi har et reelt problem med de politikerne som sitter ved makten i dag, at de er islamofobe, og de uttrykker seg islamofobt, og det må først og fremst akademikerne som dere tar avstand fra, slik at andre politikere kan også ta et oppgjør med det og kalle det for islamofobi. Alle vi som sitter her, som er de såkalte akademikere pluss journalisten, altså, det er ingen tvil om at Fremskrittspartiet har vært det partiet som har, mainstreamet negative og fordomsfulle uttalelser om islam og muslimer, og til tider både rasistiske og islamofobe, og i min forståelse er det også nærmest det samme. Helt fra Mustafa-brevet ble lest opp, og Fremskrittspartiet gjorde sitt første brakvalg basert på innvandringsfrykt og muslimfrykt, og fram til enkelte eksempler opp til i dag. De har jo ikke akkurat vært heldige med justisministeren, de har liksom hatt 5-6 stykker som akkurat har... Ja. Så det er det ikke tvil om, at stemmer som Tybring-Gjedde, Andersen, Sylvi Listhaug, for eksempel, og Amundsen her, at de har kommet med islamofobe uttalelser. Det er ikke tvil om det. Men de har også vært ofte flinke i gåseøynene til å vite akkurat hvordan de skal balansere uttalelsen, sånn at de ikke liksom gjenkjennes som rasisme. Men det betyr ikke at alle som er i Fremskrittspartiet har det. Det er akkurat de navnene jeg nevnte nå. De har vært bidragsytere opp gjennom en lang rekke år. Og hverken Lars Gule, meg eller Ulrika har unngått å kalle det for islamofobi. Jeg har jo lest leserinnlegg fra Lars Gule opp til flere ganger. Jeg har akkurat gått gjennom
debattene faktisk på for å se når var det den norske offentligheten begynte å gjenkjenne muslimfientlighet, som jeg ofte kaller det, som et problem. Og det var i slutten av Rushdie-sakstiden, og jeg har sett utallige innlegg hvor Lars Gule blant annet har slått ned på uttalelser fra, som for eksempel Tybring-Gjedde. Så det gjør vi altså. En siste kommentar fra Ulrika Mortensen. Jo, jag tycker att det är två nivåer av problem. För att man kan inte bara fokusera på FRP och man kan inte bara fokusera på islamofobi. För att det finns en underliggande borgerskapsproblematik. Som ni kanske känner till så har man ju i Norge, och det är inte bara den här regeringen, satt igång utredningar av folk som är medborgare, även födda här, där man liksom studerar möjligheten att de kan ha fått medborgarskap på felaktiga grunder och så vidare. Och det här är superproblematiskt därför att det i sig handlar om att det finns äkta medborgare och så finns det sån här kategori 2 medborgare som har fått medborgarskap, som alltså inte är vad det nu betyder. Man kan vara född här och ändå höra till den här kategori 2 medborgarskap. Och det här kan man diskutera i det oändliga, men det är ändå så att det är en politisk debatt där man skiljer ut borgare från varandra. Och sen har vi nivå nummer 2 som är islamofobi, det är antisemitism. Det är hets mot samer, mot romer och mot minoriteter generellt som är ett problem. Så jag skulle säga att för att komma åt islamofobi, antisemitism och andra så måste man också ta tag i de här stora mänskliga rätts- och medborgarrätt, som vi säger på svenska, problemen. Och det är möjligt att jag har köpt för mycket fake news om de här medborgarskapsproblemen, men jag menar att det är en större politisk kamp som inte bara bör riktas mot FRP utan mot det bredare politiska etablissemanget faktiskt. Och det är ju, jag är helt enig, för det hvis du ser, det är min mening att vi vänster har på något sätt beveget sig mot centrum mer mot höger, och så har du enkelte på höger som tidvis flörtar med fascismen. Jag säger inte alla, men det är enkelte personligheter där som uttrycker sig så pass grovt då. Så detta här är ett samhällsproblem. Och hur man tar tag i det, det jag har ju hela tiden ytterligt att jag önskar en handlingsplan mot konkret mot islamofobi. Jag har sett att i varje fall i rapporten så ser jag att hat eller mot i alla fall den judiska minoriteten har gått ner. Det har varit gode ting att hämta därifrån då, så vi kan också implementera, för det är inte nog med att bara visa det enkelte representanter för FRP har gjort, för det är också liknande uttalanden från flera andra partier idag som adopterar det där för det populistiska slagorden nu för att rekrytera nya stämmer. Så det är en väldigt uheldig utveckling. Mm.